den mest spennende dagen i mitt liv ever er faktisk her i dag. Det er helt sjukt, liksom. Jeg klarer nesten ikke å forstå det selv engang. Det er 10. august, klokka er snart 10. Det er cirka 20 minutter til jeg skal inn i et møte. Og det møtet her kan forandre både mitt liv, holdt jeg på å si, og deres liv. Det er kanskje bare litt, det var litt dramatisk. Men det kan faktisk potensielt forandre veldig mye for meg. Og jeg kjenner at, jeg vet ikke hva jeg føler. Jeg kjenner at jeg har så vondt i magen. Jeg har vondt i hodet. Jeg føler at nå må du være så skjerpa. Jeg er i hvert fall i Skien nå. Jeg har vært her ganske lenge faktisk. Det er flere grunner til at jeg ikke har vlogget på en bitteliten stund. Men det kan jeg komme tilbake til litt senere. Nå skal jeg ta og forberede meg. Så jeg skal ta med dataen min. Og så skal jeg ta og kle på meg litt jeg skal ta på meg noen klær som kan representere meg i dag. I denne spennende tiden. Noen ganger så tenker jeg sånn, hvorfor roter du deg bort i så mye rart? Hvorfor roter du deg bort i ting som gjør deg så stressa? Og så tror jeg bare må akseptere at det er bare sånn det er for deg. Jeg er forresten tilbake i en periode hvor jeg hater stedet mitt. Altså i den grad at jeg er så lei. Når skal vi få meg flyttende ut fra den plassen her? Det kan du faen meg spørre om. Det spør jeg meg selv om hver eneste dag. Og det er ikke det at jeg hater plassen. Jeg er veldig glad og takknemlig for alt det jeg har her. Men det er veldig rart å være så mye her hjemme igjen. Jeg har ikke giddet å kjøpe blomster. Jeg har bare sånn fake blomster overalt. Veldig rart. Fake, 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 fake. Det der, you're the only real thing I have in my life right now. Men ok, jeg skal ta og rigge det til her. Hva skal jeg gjøre? Jeg sa det akkurat på Instagram, og jeg var sånn der, hvis det her går dårlig, jeg har visst om det møtet her lenge, hvis det her går dårlig, så blir alt ødelagt. Jeg blir så skuffet, jeg blir så lei meg, og jeg vet det er veldig irriterende å høre om ting som på en måte er hemmelig, men det her er hemmelig, og det er også så stort, så bra, så gøy. The pressure is on. Jeg kommer tilbake her veldig snart, men velkommen til en ny vlogg hvertfall. Mye gøy kan skje denne uka her. Kan hende jeg får pris på huset. Huset som ikke er bygd enda. Jeg har heller ikke fått noe pris på det. Jeg har ikke fått noe pris på hva det vil koste med opparbeidelse av tomta. Så alle de tingene der kan det hende kommer i løpet av denne uka her. Det er jækla spennende. Hva annet skjer? Jeg skal i bursdag. Jeg kan hende jeg bare må holde meg i Skien faktisk. Jeg skal også... Nei, det kan jeg ikke si enda. Ja, jeg kommer tilbake til dere etterpå med hvorfor ting har vært sånn som de har vært, men nå, i møte med fremtiden. Representabel. Hva skjer? Nå med en gang? Nei, nei, nei. Oi. Møtet er altså ferdig, og jeg snakket akkurat med Anniken. Altså, er det her? Det her er ikke greit. Se på det her. Jeg gikk sånn her, jeg. Altså, er det mulig huet mitt noen ganger? Jeg blir flau. Herregud. Snakket godt med Anniken i hvert fall, og hun og søstra hennes skulle til å spise lunsj. Jeg vet ikke helt om jeg rekker det faktisk, men møtet gikk bra. Jeg må ut uansett, for jeg skal ha en tur til butikken til mamma og hente litt forskjellige ting. Og så skal jeg tilbake hit til vi sitter i nesten 2,5 timer nå. Og det kjennes veldig bra. Det kjennes skummelt, men det kjennes veldig bra. Jeg kjenner, altså det er mye som står på spill her da. Det er mye man investerer. Både tid og energi og penger, ikke minst. Vi stikker en kjapp tur ut, og så, altså det er et fint vær. Det er faktisk veldig ordentlig. Det er egentlig meldt drittvær her hele tiden. Stikker en tur ut, se hva vi gjør. Kanskje jeg møter opp de andre. Det hadde egentlig vært koselig, for det er jævlig kjedelig å sitte her inne hele dagen. Let's see. Kanskje jeg skal kjøre litt drone? Ja. Okay.
Det faktisk så deilig å være tilbake I rutiner igjen, synes jeg. Altså, jeg blir jo ikke bra når jeg ikke har rutiner. Hvis jeg tar ferie eller liksom tillater meg å gjøre masse greier og ikke tenke på ting og sånn, så har jeg det så... Altså, jeg vet ikke hvordan jeg skal ha det da. Jeg kjenner meg bare stresset, jeg blir lei meg, jeg blir, begynner å tenke for mye. Ofte når jeg tar ferie også, så blir jeg syk. Det en sånn rar greie første, liksom, etter første uka, hvis man tar ferie, så blir jeg bare dårlig. Men siden jeg så dere sist, så har jo jeg tatt... Herregud, jeg har ting I tennene. Siden jeg så dere sist, så har jeg tatt vaksine 2. Det gikk egentlig veldig fint. Overraskende bra, egentlig. Jeg fikk liksom vondt I hodet og litt sånn småtteri. Jeg har vært litt trøtt og sånt nå siden, men herregud, det ble bare ingenting om. Så den good. Nå har jeg vaksinert 2 ganger. Veldig glad for det. Ok, og den tingen som egentlig har gjort at jeg har liksom vært litt vekk fra sosiale medier generelt, det at jeg har blitt tante. Og jeg har blitt tante til en liten jente, som jeg faktisk ikke har fått møtt enda, fordi fødselen var ikke så enkel. Så jeg føler at både liksom, familien min, og familien hennes, og familien til alle har liksom sittet veldig sånn, på vent, og vært veldig spente på hva som har skjedd, for det var en litt vanskelig fødsel, for å si det sånn. Men jeg veldig, veldig glad for det. Kan henne faktisk jeg kan få møte hun I dag, eller I hvert fall I løpet av uka, og derfor jeg også hjemme. Derfor har jeg ikke reist til Oslo, eller ja, alle de tingene der. Skal vi se. Jeg har også akkurat lagt ut en sånn her. Altså at jeg søker en YouTube-klipper. Fordi det her har jeg gjort kanskje sånn 4 ganger før. Jeg har prøvd å hele tiden finne noen som kan klippe videoene mine som meg. Eventuelt bedre. Det her har jeg snakket om før. Dere skal få slippe å høre på det igjen. Jeg tenkte at den videoen jeg spiller I dag, kanskje det kan være noe som jeg gir til noen andre og test. Lar de testklippe? Vet ikke, det har I hvert fall vært helt nydelig å finne noen som kunne hjelpe meg med klipping, så jeg prøver nå igjen. Ja, nå har jeg dårlig tid også. Klokka har blitt 12:30, og vi skal ut på tur. Aldri sur. Jeg faktisk ikke sur I det hele tatt. Jeg veldig blid. Så det bra. Jeg veldig tankefull. Det det jeg kjenner. Jeg kjenner at jeg veldig tankefull, og jeg spent, og jeg redd, og jeg glad. Vi ses der hvor vi ender opp. Jeg kom på en ting forresten. Jeg sa en gang til Anniken at jeg tenkte det var dritkult om vi spurte på Instagram om sånne problemting. Mm. Og så om vi hadde sånn der vi løser deres problem. Mm. Altså deres problem. Men tror du vi hadde hatt noe å bidra med? Absolutt. Vi har vært gjennom litt av hvert. Vi har mange års erfaring. Kjærlighet. Den tar vi. Vennskap. Vennskap. Jobb. Jobb. Familie. Mm. Alt og ingenting. Alt og ingenting. Jeg tror det hadde vært kult. Eller hvis dere har lyst på det, så kan dere jo skrive ned I kommentarfeltet. Eller like videoen. Mm. Eller om vi vil ha sånn der Q&A. Ja. For eksempel. Ja. Eller begge deler da. Ja, vi kan teste ting. Anniken har veldig lyst til å være med, skjønner du? Og jeg har ikke så mange venner som har sånn dritlyst til å være med på ting. Så jeg prøver å benytte meg av Anniken. Ja. Så det bare å kjøre på. Kjøre på. Mm. Skriv ned. Sommer opp. Abonner på kanalen. Hvordan skaffe drømmejobben? Nei. Ja, jo, eller sånn, hvordan bør jeg forberede meg til et intervju? Hvordan burde jeg forberede meg til en date? Ja. Eller hva skal man gjøre på en date? Ja. Eller at dere har hatt problemer? Ja. Som vi må løse? Eller vennene dine har hatt problemer? Ja, eller ja. Sånn der jeg hater typen at vennen min, hva skal jeg gjøre? Hvordan skal jeg forholde meg til det? Skal jeg si ifra? Skal jeg ikke? Ja. Gøy. Kanskje vi skal prøve på det da? Det gøy da. Da gjør vi det. De får lov til å spise ferdig her. Så skal jeg snart komme meg hjem. Jeg skulle egentlig bare si hei hei. Hvor koselig. Hei hei. Hei hei.
Vi ses hjemme igjen. Det har vært sånn typisk meg før når vi skulle på byen. Hva da? Og så bare, ah, da tar vi den kjolen der, altså. Ja, du var vild for shopping, da. Ja, hva du hadde gått og kjøpt den kjolen der. Ja, da tar vi den. Bare for den kvelden. Ja, og så neste helg. Og så hadde du kjøpt sko? Ja. Til det? Og så neste helg. Kanskje noen øggs? Ja. Ja, neste helg. Ja. Og litt av strykevest på julebordet. Strykevest på julebordet? Herregud. Ja, hadde jeg. Finner alltid deg. Jeg har kommet hjem, jeg ser på Georgine sin nye vlogg, og så vil jeg vise dere de her, for jeg synes de så kule. Se på de bootsa her. Det her blir sikkert annonser fordi at jeg bestilte de her hjem via et samarbeid med Naked. Men se på de her fete bootsa! Elsker boots. Jeg synes det liksom, det røffer opp hvem som helst. Oi! Outfit, og så det veldig mange som lurer på hvor denne buksa fra. Den fra Sara, toppen fra Gina, den her også fra Naked. Akkurat nå så har klokka blitt 4, og jeg skal kun sitte og redigere. Og så skal jeg... Hva annet var det jeg skulle gjøre? Jeg husker ikke. Jo, jeg skal svare på mail, jeg skal ta meg sminka, og jeg skal sitte foran dataen resten av dagen egentlig. Og så skal jeg se om kanskje broren min og de kommer hjem i dag, så jeg kanskje får hilst på... vårt nye familiemedlem. Det hadde vært dritkoselig. Jeg tror egentlig at vi heller ses igjen litt i morgen, men mindre det skjer noe mer spesielt i dag, så blir det en litt flere dagers vlogg. Det tror jeg kan være hyggelig. Og så må jeg rydde her. Evig jækla prosjekt. Vi ses i morgen. Hei. Åh, forresten, glemte det her. I går så hadde jo pappa bursdag, og se hva jeg kjøpte. En sjokoladekake. Og det jo helt perfekt. Jeg har første dag på mensen i dag. Altså, den her skal jeg drepe om 2 sekunder. Altså, hva bedre enn en sånn der, oi, shit, en sånn der litt sånn hjemmelaget sjokoladekake, noe jeg fant ut at jeg likte veldig godt her om dagen. Det sånn der sjokoladekake man fikk når man var liten i barnebursdag. Sånn langpanne. Herregud, så godt det er. Mm. Klokka snart 7. Jeg fikk se tantebarnet mitt i går for første gang. Altså, det det sykeste jeg har opplevd på så lenge. Det her har man ventet på så lenge. Jeg kan bare tenke meg hvordan broren min og dame hans har det nå. Altså, det var jo så koselig. Jeg hadde ikke lyst til å liksom trenge meg på, eller ta med vloggkamera og alt det greiene der, for at de har hatt en heftig fødsel. Så de var slitne og alt sånt her, men jeg klarte ikke å vente. Så jeg måtte bare stikke dit i går. Og hun var jo helt nydelig. Tenk nå at nå har de mennesker kommet i familien for å bli der for alltid, liksom. Og jeg gleder meg til alt jeg skal gjøre sammen med hun, og alt vi skal oppleve sammen. Altså, det her blir så bra. Som sagt, klokka jo snart 7, og jeg har en lang dag i dag. Den starter selvfølgelig med en dusj, altså det er det ekkleste håret jeg har sett på lenge. Jeg har på en måte finnet ut hva som har skjedd med håret mitt forresten. Altså, her, dere ser jo at det har blitt kuttet av liksom sånn midt på. Alt det håret som ligger på toppen her er det som på en måte har knekt. Derfor har jeg hele tiden sagt sånn, jeg har så fått så tynt hår. Jeg har mistet så mye hår. Ja, det har rett og slett bare brekt. Brekt rett da. Sånn er det. I dag har jeg et møte med en fyr, altså faktisk et fysisk møte, hvor han skal komme hit. Hvor vi skal snakke om ganske sånne spennende ting. Nå var det sånn at det møtet som jeg hadde i går, det gikk jo såpass bra at jeg vet ikke om det møtet i dag egentlig har noe å si, fordi at jeg vet ikke om jeg kan få tid til begge ting uansett. Men jeg tar møtet uansett og snakker med han og hører hva han tenker. Vi skal også spille inn ganske mye content i dag. I morgen er det jo pressedag med bloggerne, så jeg skal forberede meg litt til det. Det er ikke så mye greier, men det kan være lurt å finne ut sånn her. Hva skal du ha på deg? Skal du ta på deg self-tan og alt det greiene der? Herregud. Nå i ferien så har jeg liksom stått opp sånn 8, og jeg merker nå når jeg liksom skal stå opp mellom 6 eller 7, at jeg har den vanlig. Men, let's start the day! Og jeg ble jo så gira i går når jeg plutselig fikk lov til å komme og se på ungen. At jeg glemte å gi den der joggedressen, men jeg kan jo også si det at den joggedressen som jeg har kjøpt, og de skoene her, de kan jo hun få bruk for i 2025. Altså, den ungen så liten at det greiene her jo bare... Nei, jeg tror ikke det noe stress med den joggedressen, for å si det sånn. Let's jump into the shower.
Og apropos håret. Herregud, jeg kommer med det der håret hele tiden. Grunnen da, til at det har liksom brekt helt på toppen her, det er jo fordi den gangen som jeg hadde shooten med Safira, så hadde jeg jo en sånn wet look. Og jeg peisa jo på med så mye gelé, hårspray, alt det greiene der for å få det til å liksom sitte. Og lite visste jeg at det der var en sånn gelé som liksom størkna og ble helt hard. Så det er den som knakk det håret rett og slett. Og når jeg skulle prøve å vaske det her ut i dusjen, fy faen altså, det bare rant av meg. Altså håret, det er jo helt sykt. Åh. Jeg har stelt meg, spilt inn litt stories. Nå holder jeg på å støvsuge her, eller jeg må i hvert fall støvsuge her fort som faen, fordi det er folk som kommer snart. Og etter at bikkja har vært her i en uke, så ser det jo ikke ut her. Så jeg må i hvert fall kjappe meg og kjøre over det huset her. Igjen, altså jeg burde få en pris for å skifte flest ganger i løpet av en jækla dag, altså. Jeg har faktisk invitert også en jente hit, holdt jeg på å si, en annen. Jeg har veldig lyst til å ha med Kaja på det møtet her, for det første. Altså, jeg kjenner Kaja fra jeg var yngre. Vi spilte fotball sammen på Gurset faktisk, og hun skal komme hit i dag. For det første, for jeg skal teste, vi skal liksom teste og jobbe litt sammen, samtidig som hun er veldig flink på det vi skal prate om. Så jeg har lite batteri her. Jeg skal ønske velkommen til både Kaja og begge de to der karene som skal komme. Og så skal jeg lage kaffe til de, så vi gjør det klart her nå. Så snakkes vi igjen når møtet er ferdig. Bam! Det her tar jo en halvtime bare å trykke på den knappen så mange ganger så alle får kaffe. Møtet er ferdig, og skal jeg være helt ærlig, jeg vet ikke helt, men jeg tenkte nå at jeg skulle lage litt middag. Altså, jeg har vært ute, prøvd å ta noen Instagram-bilder, litt sånn forskjellig. Og jeg har sett at dere er veldig glad i mat. At dere liker matinnhold. Og jeg pleier jo å lage middag og ikke ta dere med, og det tenkte jeg, det må jeg slutte med. Så nå skal jeg lage min berømte pastagryte. Og den her er seriøst så sjukt god. Det er ganske mye sånn godt i den nå, som gjør at ikke man kommer til å føle seg liksom helt jævlig etterpå. Det er noen ganger når jeg spiser pasta, så spiser jeg så store mengder at jeg blir så tung og sliten, og jeg blir så overmett liksom. Den her er litt lettere. Skal vi se. Trenger vel det her? Oi! Det er sånn typisk meg. Nå har jeg kjøpt gulrøtter sånn 3 ganger. Og glemmer hver gang at jeg faktisk har kjøpt det. Vi trenger buljong og parmesane. Jeg tror det her er det. Det her er vel i hovedsak ingrediensene, så jeg skal kutte opp brokkoli. Jeg skal kutte løk. Jeg tar opp i chili. Det her er også den pastaen jeg bruker som jeg synes smaker best i denne retten. Crème fraîche, vann med buljong, gulrøtter. Det pleier jeg å ta ganske mye av, men de tar litt lang tid å koke, så kutt de litt tynt. Chorizo av et eller annet slag. De her tok jeg bare fordi de var på tilbud. Og spinat. Let's chop this up!
Oi. Yeah. Tar en stor kjele, putter da gulrøtter. Skulle tro jeg lagde mat til en hel familie, liksom. Det gjør jeg ikke. Lager faktisk bare mat til meg, men det alltid kjekt med rester av den her retten, for den dritgod. Jo lenger den står, jo bedre synes jeg den her. Så jeg bare lager en ekstra svær porsjon. Tenker at jeg bruker cirka en halv pakke av den her, så en sånn her til to middager cirka. Det passer. Så setter jeg det her på koking, for det her tar lengst tid. Og det er veldig lite væske i selve retten. Det ser ut som det er for lite væske. Det kan godt hende det er litt lite også, men det skal være sånn. Nå skal vi se hvor mange desiliter. 5 desiliter vann. 5 desiliter vann. Det ser veldig lite ut. Jeg tar 6. Og så skal jeg ha 4 sånne her kyllingbuljonger oppi, så 4 sånne her terninger. Og det legger jeg i med en gang, for det skal jo ligge her en stund sammen med gulrøttene og pastaen og hele pakka. Sånn. Nå skal det her stå mens jeg kutter opp alt det andre her, og alt skal bare slumses oppi. Og så skal vi ha en putt med krem fraiche også. Så bare la meg kutte opp litt, og så er jeg tilbake straks. Nå har jeg puttet opp i løk, vi har chili, vi har broccoli, og jeg skal med cirka 100 gram spinat. Aner ikke hvor mye det er, så jeg bare kjører på. Ja, i hvert fall sånn. Altså, spinat blir jo liksom ingenting når det blir vått, holdt jeg på å si. Det eneste jeg ikke har tatt opp i dag, det er den. Den skal jeg opp i med nå. Og pølsa. Ja, den også kan jeg egentlig slenge opp i med en gang. Jeg tar alt sammen samtidig, ja. Jeg pleier som regel også å kutte chorizoen bare sånn på midten, fordi at jeg synes ofte at de pølsebitene kan bli litt store. Åh, det her er så jækla godt, altså. Det er dritgodt. Dere burde prøve det her. Og det er som sagt også godt dagen etterpå. Eller i niste, eller nesten kaldt. Eller ja, kan i hvert fall ta det i mikroen eller noe etterpå. Så tar vi crème fraîche. Hele driden. Det her kommer til å smake nesten som en sånn der god, fløte, ostete gryte på en måte når det er ferdig, og det er det som er så digg. Hvis du føler at du har litt lite vann, så kan du sikkert tilføre litt mer vann. Jeg kommer til å ha pepper, kommer etter på noe annet. Nei, jeg tror kanskje bare jeg skal krydre med pepper da, for det er så mye andre smaker oppi her akkurat nå. Sånn. Da skal det her stå og koke litt, eller egentlig ganske lenge. Det trenger litt tid. Og jo lenger det står, jo bedre blir det. Så vi ses igjen når det er ferdig. Og her har vi den ferdige pastagryta. Altså fy faen, det her er så godt! Ettersom jeg bare skal spise det her nå, og så skal jeg fortsette å jobbe. Og så i morgen så skal jeg jo på den her. Altså, det her er så godt. Så er det pressedag i hele morgenen, eller i hvert fall halvdagen. Så tror jeg kanskje at jeg avslutter denne vloggen her nå. Men hvis du likte at det kom mattips inni her, så gi videoen en tommel opp, eller skriv ned i kommentarfeltet. Tusen takk for at du så på, hvertfall. Jeg håper at du likte videoen, selv om den har vært litt sånn... Det er ikke det beste jeg har gjort, det kan jeg innrømme å si. Men det er hverdagsvlogger som flere av dere i hvert fall har sagt at dere har lyst på. Takk for at du så på, hvertfall. Vi ses veldig snart igjen. Hei da!